Det dessverre mange barn og unge som ikke har det bra på skolen. Når elever og foreldre har sagt ifra til rektor, men opplever at skolemiljøet ikke har blitt bedre, kan foreldre eller eleven melde fra til statsforvalteren. Det første vi gjør å vurdere om vi kan behandle saken. Opplæringsloven 9a bestemmer at tre kriterier må være oppfylt. 1. Det må være eleven eller foreldre som melder ifra til oss. 2. Meldingen må gjelde skolen eleven går på nå. 3. Rektor skal ha fått vite om at eleven ikke har det trygt og godt, og skal ha hatt minst 5 dager på å planlegge hvordan skolemiljøet kan bli bedre. Dersom dette oppfylt, kan vi hos statsforvalteren behandle saken. Først tar vi kontakt med skolen og ber dem om å sende oss dokumentasjon som viser hvordan de har arbeidet med skolemiljøet. Skolen har nemlig en plikt til å hjelpe eleven og en plikt til å dokumentere. Foresatte og eleven får også mulighet til å se hva skolen har sendt til oss. Vi inviterer også eleven til en samtale fordi vi gjerne vil høre eleven fortelle om sitt skolemiljø. Dette gjør vi fordi alle barn har rett til å bli hørt. Det helt frivillig for eleven å snakke med oss, og hvis eleven under 18 år, snakker vi også med foresatte for å få opplyst saken så godt som mulig. Når vi har fått inn all informasjon, vil vi vurdere om skolen har fulgt opplæringsloven 9a. Etter å ha gått gjennom all informasjonen nøye, kommer vi frem til en konklusjon. Enten konkluderer vi med at skolen har fulgt det som i opplæringslovens kapittel 9a kalles aktivitetsplikten, og saken avsluttes. Eller så konkluderer vi med at skolen ikke har fulgt aktivitetsplikten. Dersom skolen ikke har fulgt aktivitetsplikten, da kan vi vedta tiltak som skolen må gjennomføre. Vi følger opp at skolen gjennomfører tiltakene. Målet at skolemiljøet igjen skal oppleves som trygt og godt for eleven.